Right, da vi tilbake igjen. Hei og velkommen. Har du ikke savnet oss? Nei. Hvor det vi skal hen akkurat nå, egentlig? Ikke helt 100%. Vi skal til Old Haven, så... Er ikke det liksom rett utenfor her da, egentlig? Vi kan jo egentlig bare gå og se etter, liksom. Ja, for jeg tror at det rett utenfor, egentlig. Ja. Er det ikke det liksom dere gamle? Du vet, jeg innså nettopp nå at det her er litt som Ringenes Herre. Og? Det er veldig masse going. Av og til så etter litt slossing, så klarer vi en mission, og så er vi ferdige. Fortsett fra at til oss så er vi aldri ferdige. Sjekker du kartet det? Ja, det kan jeg gjøre av og til. Sånn, ja, så det er faktisk ikke så langt unna. Ja, men da så. Eller... Vi må gjennom de fuckersene der da, men kan vi bare springe? Jeg tror vi bare springer. Ja. Jeg støtter faktisk den der. Heldigvis så har ikke dere turreten kommet tilbake da, så det er litt kult. Ja, ellers hadde vi sikkert vært helt rampert akkurat nå. Så bare slenge ut en Bloodwing. Funka det? Ja, jeg tror det. Også han. Nei, den klarte jeg for å treffe. Nei, sorry, jeg bare måtte ha han. Jeg orsket ikke. Og så har jeg gjort noen spennende endringer da. Ok. Jeg har endret klasemod, så at vi får 21% mer experience. Veldig spennende. Og jeg har fått meg en rifle. Ja, og så har jeg tatt frem en ny granat, så det blir litt mindre fake til å bruke granater. Ja, jeg bruker transfusion fortsatt, jeg. Fuck det. Du, vi kan jo ta biler da. Ah, shit. Her er det biler. Men kiss. Nei, det var jo spanne min som er rosa. Sånn, nå skal vi over brua, vet jeg i alle fall. Ja, og det er basically så enkelt. Åh, det er jo ikke bare å kontrollere med en mus, altså. Det er ikke bare å kontrollere mus, nei. Nei. Ja, ja, I get it. Ok. We'll get it. Nei, her, vet du. Det var egentlig ikke svårt, det. HÅ! Kan vi... Nei, vi kan ikke. Men du kan. Åh, bitch. Jeg skulle bare ta og kjøre med meg. Ikke at jeg ville komme så langt. Åh, nei, er det hele plassen her? Ja, vi kjente å bli så gærlig rett og slett. Jeg tror at man bare skal kjøre det her som en sånn egen liten sekvens i... Oi, i tolk faktisk, ja. Den uten her. Dead man tell no tales, bitch. Jeg tror, ja, men jeg tenkte at vi kanskje... Vent, hva faen? Skal man bare gjøre det til et eget lite segment i storyen, skal jeg til å se for dere. Jeg kommer til å ta en veldig god stund, egentlig. Ja, vi bare gjør det her nå, vi. Altså... Det må noe gjøres, det er bare ikke det. Old Haven del 1 og del 2. Ja. Welcome to Old Haven. Det er ganske bra navn da, du får liksom cowboy-folk sa det. Ja, det, men sånn, det er jo det også. Ja. Ja, også er det jævlen her da. Ja, herregud. Hvis han klarer å stå i ro. Faen, så jævla Lance. Crimson Lance, sånn. Ja, jeg vet ikke hvor... Goddammit, Carl. Carl? Åh, ja. Nå skal jeg bruke den nye granaten min. Ja, yeah, fuck this shit. Jeg brukte en transfusion her. Fuck shit. Nei, fy faen, han glitchet ut som faen. Vel, jeg klager ikke. Det gjør det veldig mye lettere å drepe. Ja, så absolutt. Åh, her er så forferdelig revet. Tja. Åh, vanskelig. Hva er jeg... Nei. Ah. Faen, så jævla badass in the bitch. Ja, faen. Not so badass anymore, are you? Tenkte jeg skulle ha klart å ta den, men... Åh! Ja? Headshot. Jeg fikk dette. Jeg did it. Det er veldig vanskelig å se når eksplosjonen er rett foran ansiktet mitt. Hei, hva var det som skjedde med nå? Jeg sprengte den. Nei. Han er fortsatt. Fuck! Vegard, hjelp meg. Ok, to sekunder. Hilfe! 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 Ta og så drep han Lance Defender. Tok han duden med et headshot, og så bare healet deg fordi jeg er en total bro, yo. Du må bare passe på at han ikke skyter meg, så... Jeg jobber med saken. Men så, fuck it. Jeg prøver det nye våpenet mitt, da. Ja, det var close. Nei, det var den der riflet tingen, eller? Nei, ja. Ja, men jeg fant en... Jeg hadde jo faktisk en som var veldig mye bedre, ja, egentlig. Riktig. Jeg fant det ut. Så jeg tok den i stedet. Ja, kjøren. Ohohoho! Takk. Ja, nei, vi er helt klart på next level shit, jo. Explosive proximity mine med 74 skade. Ja, takk. Ikke at det er så veldig praktisk i forhold til den her rain-granaten, eller hva jeg skal kalle dem, men still. Nei, oi, fuck. Ja, det er en turret, ja. Faen, da.
Vel, der, det der nesten også. Jeg vet ikke om jeg klarer å komme her, ikke? Åh, det er en fucker. Der, klarer du den? Nei, du klarer det fint, du. Oi, faen. Hva i helvete? Fucking jeg vet ikke om dere fikk med dere som skjer på noe, men det var sånn flokk med damer eller jenter som stod og kaklet utenfor. Det der var jenter. Ja, lo veldig høyt i hvert fall. Det var koselig. Bra da, folk ler. Ja. Nærmest jeg har fått menneskelig kontakt i det siste i alle fall, så... Unnskyld meg? Eller, her vet du, Explosive Rubberized 66. Kan det være noe for det? Nei, ikke egentlig. Eller, det kunne vært det, men da har jeg jo nettopp fått av hva som gjelder det, så da... Den rippen er sykt hardt. Oi, jeg tror forresten jeg kunne tenkt meg litt igjen. Spørsmål seg. Hold deg opptatt. Ja. Jeg holder på å dø akkurat nå, sånn, så... dead. I'm dead, I'm dead. Ok. I'm dead. I'm dead, I'm dead. Nei! Jeg er dead, yeah! Åh, kaffe, kaffe, kaffe! I love you, kaffe! Kaffe, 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 kaffe! Shoutout to Regular Show. Åh, beste serien noensinne, ass. Blir jeg den Adventure Time? Åh, fuck. Nei, det spørs litt vanlig hvilket ståsted du har egentlig. Ja, jeg tror ikke det er bra, men den... Ja, fordi at... Hva skal man si? Har du lyst til å skje regular show, så skjer du regular show. Har du lyst til å skje Adventure Time, så skjer du det. Nei, men sånn har også, det tar også litt annet utgangspunkt i hva det du ser etter. For hvis du har lyst på litt sånn barnslig humor som faktisk er artig, så tar du Adventure Time. Men sånn regular show, det er ikke noe mindre barnslig det, men det er bare humor for college kids på en måte. 140 skade. Det er ikke å skal opp, det er litt usikker. Jeg fant pornostasje til noen. Ja, nice. Åh, så jævlig kult. Det er sånt i toa også. Wow. En sånn skikkelig, sånn skikkelig underground porno-business her, altså. Ja, ja, ja. Jeg tror forstå at jeg ikke... Wow, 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 wow. Nei, litt det. Ah, fuck. Hva var det for da? Det er en dude som står og skyter til oss, da. Ja, det var det. Sånn. Badass Defenders, sånn. Som, Marcus Munitions. Ja. Where is he? Where is he? Litt hjelp meg litt. Jeg tror du må hille meg. Jeg jobber med det. Jeg spreng. Okay. I'm running, I'm running, I'm running. Hold opptatt. Ja, prøv det. Ah, I'm dead. Å, nei da. I'm so dead. Kom igjen. Yes! Oh, I'm dead. Ok, nå må du holde opptatt. Nå, vel. Første måtte ta den, tror jeg. Skjer bare eksplosjonen av svart da nå. Jeg vet ikke om jeg treffet litt engang. Jeg tror det er bare deg jeg treffer, egentlig. Ja. Nei, jeg får det ikke til heller. Nei, ja. Ok, dog. Kaffe. Wow, et eller annet har sprengt meg akkurat der og nå. Ah, 30.000? Er du helt idiot, eller? Herregud, penger i spillet her, da. Det vet du, det fikk jeg tatt. Og så døde jeg øyeblikkelig på grunn av turret eller noe sånt. Hjelper meg. Vent litt. Hva er det? Han døde den, ja. Ok. Nei, jeg så ikke han. Jeg trodde det var en turret. Var nok ikke det, sorry. Nei, så mye for den teorien. Ah, det så ikke så ille ut. Åja, nei, ok. Den var mektig sugen. Vent, der var det noen folk. Ja, veldig usexilig. Det skal jeg si meg veldig. Det skal jeg si meg veldig. Hva faen? Hæ? Det er grinnet fordi jeg klarer å headshotte den herfra. Nei, det var jeg som driver headshotte den da, jeg er dust. Ja, du kan jo hitse her, jo. Nei. Fucking hell! Er det kun huet de tar skade på, eller hva faen? Ja, jeg tror de også har panser på armene. Det skjer som du sa. Ja, det er sikkert det, vet du. Sånn, der, jeg tok den. Åh, og ingen kan ta det fra meg. Åh! Pass på turreten forresten. Ja, ja, ja. I know. Jeg ser laseren. Der. Da, den da. Åh, cool. Nice one. N1, som noen folk skriver. Åh, Badass Defenders der, ja. Ok. Ja, noe av det fine. Jeg vet ikke om det er sånn i ena, men i alle fall i toa. Så hvis du har et sånt der K-stick, altså syrevåpen. Corrosive. Ja, og så skyter du på et skjold eller noe sånt, så går eksplosjonen gjennom skjoldet. Så den tar ikke skade fra kula, men den tar sånn fast stick damage.
Det er jævlig kjekt. Men sorry, jeg var helt inne i spillet her i to sekunder her, og jeg fikk ikke med meg hva du sa for noe. Nei, jeg fikk ikke helt med meg der. Jo, hvis du skyter på et skjold i toa med... Du, hva er greia til han gjør ikke her? Skal du skyte meg, eller? Sånn, skal du skyte meg nå? Ja, der vet du. Er det noen flere fuckboys her? Ja. Give me the loot. Because I'm a bad boy. Oh shit. Firefly class for Siren. Den var faktisk ganske sexy, men ingen av oss kan bruke den. Sånn! Ja, hvor er vi skal nå egentlig? Det er et meget godt spørsmål. Nei, vi skal ta oss og slå ned mer røyksignaler. Vent, klar her nå. Vi skal fjerne røyksignalene, stemmer det. Tror jeg i hvert fall. Fjerne røyksignaler. Hæ? Yeah. It's a bad joke. Ja, og så var det jævla clutch-upen her også. Husker du det, eller? Ja, shit. Jeg husker at vi gjorde det. Jeg husker ikke litt hvor den var, da. Nei, for at greia er vel at du må... Det er vel en annen mission, eller noe sånn. Ja. Ja, nå har jeg i hvert fall tatt igjen i røyksignalet. Så hva var det for noe? Jo, man skulle dra i hele spaken her, men vi har ikke mulighet til å gjøre det nå, eller et eller annet sånn der bullshit. Ja, så vi må videre til det neste... Vi må komme tilbake til det senere. Ja, så nå må vi gå... Vent, her har du ikke ammo regen lenger? Nei, jeg sa jo det. Fuck! Det fikk jeg ikke med meg. Ja, jeg sa det. Jo, jeg har fått med meg at du sa at du bytte class mode, men jeg fikk ikke med meg at du ditchet ammo regen. Nei, da får vi mer XP sammen for. Men jo, kjøp av skjermen en mini 2 sekunder. Dit skal vi, så jeg bare begynner å gå. Ja, jeg kommer snart. Yes! Men, jeg må komme litt nærmere. Sånn som at du ikke kan komme nærmere. Shit. Den tingen der bare spyr ut kula. Boom, bitch! Yeah! Da! Jeg merket at jeg croucher nesten ingenting lenger. Jeg er så vant til å ha den på kontroll, men... kontroll brukes tydeligvis til noe annet. Jeg vet ikke hva det er for noe. Hva er kontroll brukes til? Vel, i hvert fall ikke overlevd, men da har du lyst til å hjelpe meg. Transfusion! Fuck deg, bitch! Bitch! Meller han. Fuck, bitch. Vent der, shit, jeg fikk den. Ja, vær så god. Og der var jeg tom for ammo på sniperen min. Ja. Du, kan jeg be om at vi bare driter i XP og får på ammo regen i stedet? Fordi at... Da må vi vente til... Eller, ok, glem det. Du kan bare gjøre det nå med en gang. Ja, nei, jeg trodde han der skulle ta aggro på oss, men det gjorde noe at vi ikke... Der. Eventuelt så kan man bare ta så lett den stå på litt eller annet til man får opp ammoen. Ja. Du, hva faen er greia med han gjør ikke der? Han gjør ikke borte? Han der? Han bare sto helt i ro i 2 sekunder. Ja, ja. Kanskje han mediterte eller noe sånt? Ja. Det var ikke så smart om jeg stod der. Nei! Å, herregud, jeg elsker våpen her. Å, faen, hjelp meg. Ja, den er grei. Å, wow, det er så uvant å bruke. Motsatt hånd på den andre, på motstående stikket, hvis du skjønner. Hæ? I stedet når jeg healet deg, så måtte jeg holde inn X, og så skulle jeg sette meg noen crouches samtidig, så måtte jeg flytte andre hånda over på dere knappene. Det var jævlig bonky å spille sånn. Hallo! Den der tar jeg. Yes. Hei, hva var det du plukket nå? Et skjold. Få se. Det er alt sånn 400 etter hverandre. Shock resistance. Det er der mega fint. Atlas og greier. Nice. Åh, nope! Jeg valgte feil tidspunkt til å ta meg en skjur kaffe på. Ja. That you did. Jeg vet ikke, jeg har lyst til å ta han fuckeren der sånn. Yes. Sånn. Det er det, vet du, for at
Sånn, det de ikke skjønner er jo at jeg skyter jo gjennom skjoldet deres. Og skyter litt tida, har vi glemt den helt? Nei, vi er på 15 minutter nå. Ah, ja. Så hvis du har lyst til å slutte av og begynne på del 2, så kan vi gjøre det nå med en gang. Yes, ha det bra!